Ja, Anders, du har jo satt standarden du for langløp og gjort at det er verdt å satse på langløpet etter hvert. Og en vanvittig karriere. Har jo igjen veldig mange år og resultat hvis jeg skal noen gang nå opp til det du har gjort. Så det er bra jobba. Ja, Anders Aukland. Han er jo kanskje den største legenden i langløp. Han har jo holdt på Håper jeg husker han jo fra jeg var liten gutt. Og når han holdt på så lenge jeg har holdt på med langløp. Og det er utrolig kult å få konkurrere med han fortsatt, på tross av at han begynner å bli litt opp i åra. Og han er kanskje en av de som har imponert meg mest de siste åra. Han har virkelig holdt nivået oppe på en imponerende måte, selv om han begynner å bli litt gammel. Så nei, jeg syns Anders er inspirerende. Hei, Anders. Det har vært stort å få gå skirenn med deg de siste årene. Og enda siden jeg var liten, så har jeg sett Vasaloppet og andre store løp. Og da har du alltid vært med der, så masse lykke til. Det neste du tar deg an. Anders Økland er en stor legende innenfor langløp og langrenn generelt, og en man har sett opp til gjennom sitt liv. Og han har gjort den sporten sykt bra med å vise så stor styrke gjennom mange år. Det er veldig imponerende det han har fått til, å holde det nivået med alderen er ganske rått. Ja, Anders, du har vært en stor forbilde i mange år og gjort mange toppresultat på Vasaloppet som jeg har fulgt med ekstra glede ettersom at jeg er fra Mora. Da, så var en stor inspirasjonskilde til å begynne med langløp og ja, vise at det er mulig å holde på i mange år til. Ja, Anders, gratulerer med 50 år som du fyller i år. Vi har jo vært og gått mange skirenn sammen, og Birken har vi òg hatt noen fighter. Du er jo en fantastisk inspirasjonskilde både for oss i feltet og mange andre mosjonister rundt om. Alderen er jo bare et tall, og ung til sinns det er jo. Jeg tror du vil fortsette å holde deg ung med den omgangskretsen du går i. Og ja, vi håper vi ser deg masse framover. Du er en fantastisk inspirasjonskilde. Det er imponerende hvor lenge han har holdt på og hevda seg så høyt, både i allround og i Ski Classics. Så han er et stort forbilde for mange av oss som holder på i Ski Classics. Så jeg tror han er en god rollemodell for mange mosjonister som ser opp til han og ser at det er mulig å hevde seg på et bra nivå ved siden av en del annen jobb og familie. Hei, Anders! Magni som helse her. Jeg vil bare takke deg for utrolig mange fine minner og kjempeinspirasjon til alle langløpere som kommer etter deg. Det har vært fantastisk moro å ha deg med i sirkuset så mange år, og vi kommer til å savne deg ute i løypa her. Så. Men jeg håper jo så klart at du kanskje angrer deg neste år og kommer igjen, da. Det må jeg si. Men tusen takk for alt du har bidratt med opp gjennom alle åra. Takk, Anders. Du har vært en stor inspirasjon og en forbilde som har drevet langløpssporten til der den er i dag. Så, og det er veldig heftig å kunne stå på start med deg, som man så opp til når man var yngre. Kjenn, Anders. Det har vært veldig kult å få konkurrere med deg i år. Trist at du legger av. Du har vært en stor forbilde for meg under veldig mange år. Lykke til videre. Hei, Anders. Det har vært en ære å være på lag med deg i de to siste åra. Du er et vanvittig forbilde. Har vært det siden jeg var 10-12 år. Jeg har alltid sett opp til deg, og de siste to åra har jeg bare blitt enda mer inspirert. Så gratulerer med fantastisk karriere. Jeg er mektig imponert over det du har fått til, og det du får til fortsatt. Så hvis jeg klarer å være halvparten så sprek om 20 år, da er jeg veldig fornøyd med det. Så grattis med en veldig bra karriere. Ok, Anders. Jeg vil bare si takk for at jeg har fått lov til å være på lag med deg de siste to årene. Du har vært en stor inspirasjon. Selv om du har dratt på årene, så holder du deg evig ung, både fysisk og mentalt. Og du er den jeg har lært mest av om trening og hvordan man skal gå raske, gode, lange skirenn. Så det blir spennende å se hva de gjør etter skikarrieren, men jeg regner med at det blir fortsatt i treningstøy. Så kjapp på.
Ja, Anders, da er det siste Birken som profesjonell idrettsutøver, og jeg må si det har vært en ære, en glede og en stor inspirasjon å ha vært på lag med deg så mange år som nå, og jeg vil si du er virkelig definisjon på en birkebeiner. Du er knallhard, du er seig, du er ærlig og redelig, og du er en fantastisk god lagkamerat samtidig som du har vært en utrolig god idrettsutøver. Så lykke til på Birken i morgen. Jeg håper du klarer å henge med litt lengre enn du drømmer om selv, og så satser vi på at vi kan ta turen over fjellet i litt roligere tempo de neste årene. Hei, Anders! Skal du gi deg allerede? Hæ? Shit, men er ikke du bare en 70-80 år? Du har minst 10 år til i kroppen, så skjerp deg, er det jeg skal si. Skjerp deg, Anders. Jeg er skuffende, altså. Anders, det går rykter om at du har gått til siste renn. Jeg tror ikke noe på det. Ta deg sammen og kom tilbake igjen. Jeg kan ikke gi deg nå, vet du. Aldri vært sterkere, du. Nei, Anders, du er en maskin. Det har vært moro å ha fått konkurrert mot deg, og du har inspirert meg ganske mye de årene du har holdt på, så det har vært en ære å få konkurrere med deg. Anders Haukeland, det er en levende legende. Mer positiv, hardt arbeidende fyr skal du lete lenge etter, så et skikkelig forbilde. Anders Haukeland, en av de virkelig store birkebeiderne. 4 totalseire, 5 klasseseire. Han gir seg nå, og vi takker han for all PR han har gitt for Birken, den ambassadøren han har vært. Et fantastisk person, men han er ikke helt ferdig. For jeg tror selv om han gir seg på elitenivå, så får han fri, gratis påmelding resten av livet. Så vi vil se han på start igjen på arena.